Men var fylla et stort problem, slik du husker det, mange steder? Ja, det var det, og det ikke, heller ikke det så mye her. Det var som om, dette var jo på en måte et bedre strøk å bo I, men I Vika kunne det være ille med det. Og da var det naturligvis særlig for barna at de fedrene som da kom sjanglende fulle hjem, det var jo ikke noe moro. Ofte med en stor ungeflokk rundt dem som ertet av dem, og det var sånn litt gjensidig krangel mellom unger og fulle menner. Og det var nok ofte mange tragedier. Så kommer de da hjem til et rom og kjøkken, fulle og vemmelige, møkket ofte. Og så det var nok virkelig av de store, alvorlige problemene den hadde I mange hjem den gangen. Du og dine søsken måtte tidlig ut på jobb I 10-11-årsalderen, så vidt jeg vet, ved siden av at de gikk på skolen naturligvis. Det må ha vært ganske hardt det, for en liten gutt. Jo, det var nok det. Altså, det så rart med når lever midt oppi det, så tenker en ikke så mye på det, men det jo klart det at det var hardt å gå på skolen først, og så bare så vidt hjemme om å få litt mat, og så på jobb igjen. Jeg hadde jo, mens jeg bodde her, så hadde jeg jobbet på et meieri som heter De Forente Meierier, og som var de fleste første som begynte med melk på flasker. Og da kjørte jeg rundt på vestkanten, og det var med en eller to gutter med hver vogn, som da løp rundt I oppgangen og leverte til faste kunder. Og det, ja, vi kom ikke hjem før 6-7-tida om kvelden, og så skulle hun da lese litt lekser og sånn, så det klart det ble en lang dag. Ja, du nevnte lekser. Hvordan gikk skolearbeidet ved siden av det der? Ja, det jo klart at det måtte virke inn på det. Nå kan ikke jeg huske at jeg hadde noen særlige problemer akkurat med lesing, fordi at det gikk jo såpass sent med undervisningen, og en kunne ta med seg fra klasseundervisningen, sånn at jeg synes som regel fikk en tak I det en trengte der. Men med hjemmearbeid for eksempel var jo veldig vanskelig. Og så da vi måtte sitte på kjøkkenet der alle de andre var, så det var jo ikke så lett. Du har ikke snakk om å gå videre på skolen. Det forelå ikke som noen mulighet, så det var aldri snakk om. Ble det noe fritid, og ble det noe lek for dere barn midt oppi dette med skole? Ja, noe ble det naturligvis. Jeg husker særlig da vi bodde oppe ved Majorstad, så hadde vi jo løkkene der. På naturligvis på søndagen og lørdagskveldene. Og så de lyse sommerkveldene, da sparket vi fotball på løkken. Hvis I fotball hadde vi jo ikke, det var en bunt filler som vi tullet sammen og surret med hyssen. Og det var jo litt leit hvis det var under et spennende oppløp, så røyk hyssingen. Så måtte vi avbryte kampen og surret. Men ellers vi synes det var ordentlig, for så vidt. Nå har du allerede foregripet begivenhetenes gang. Vi har nevnt at det flyttet til Majorstad. Det flyttet altså fra Grünerløkka til Hammerstadgaten. Var det en overgang, det å flytte fra typisk arbeiderstrøk til tilsynelatende typisk vestkant? Naturligvis var det en overgang når det gjelder selve beliggenheten, men på den andre side så kom vi faktisk til et lite stykke østkant på vestkanten. Fordi det er underlig her. Skyldsgate er på en måte en av grensene. Så kommer Bogstadveien, Vibesgate noen kvartal lenger borte, og så Skjønningsgate her oppe. Innenfor det området var I alle fall I min tid bare små leiligheter, ett eller to rom og kjøkken, og det bodde bare arbeidsfolk der overalt. Ja. Men så utenfor det, for eksempel her hvor Skjønningsgate skiller, på denne siden var det større leiligheter, dyrere leiligheter, og mennesker med på et annet inntektsnivå. Ja, du har en historie som viser hvor knivskarpt det skillet gikk, da. Ja, I og for seg en ganske underlig historie, fordi at vi visste jo om hverandre. Vi som bodde der, og de som bodde her. For et par, tre år siden, så var jeg på en personalfest I Norges Bank. Og der møtte jeg en av de som vel har en høyere stilling I Norges Bank, som jeg kjente igjen fra guttedagene. Han bodde I det huset der, og jeg bodde på det hjørnet. Vi hadde altså I mange, mange år, jeg har nær sagt gått og sett på hverandre, aldri snakket med hverandre. Første gang var da vi møtte som vel voksne mennesker for nå et par år siden. Ja, det var som to verdener på et vis. Her I Hammerstadgata bodde dere jo faktisk veldig lenge til dere å være, slik at dette her ble på en måte den siste av barndommens gater for deg.
Ja da, det ble det både for oss barna, alle tre som da levde opp, og det gjaldt for foreldrene mine. De bodde her lenge etter at far hadde gått av med pensjon, inntil de da flyttet ut i Bærum, der han fikk seg et eget lite hus. Men jeg bodde her til jeg ble gift i 1932, ja. Du var ganske fortrolig, altså ikke bare med selve Oslo, men i grunnen med fjorden her også vel? Ja, i mange år leide vi forresten enkelte helger en båt. Det var noen karer oppe i Akerselva som leide bort båter. Det kostet ikke så mye enn 2-3 kroner. Måtte vi legge på en klokka eller noe sånt for å få låne det, for ja, en slags sikkerhet da. Men da lå vi gjerne på øyene etter annet sted ute her. Betyder dette at friluftsliv i barne- og de tidlige ungdomsårene betydde ganske mye for deg? Ja, det gjorde det. Jeg begynte nok så tidlig og sånn å ferdes ute. Altså fordi jeg hadde blitt vant til båt, så var det naturlig også å bruke en del helger i leid båt ute i fjorden. Men mest gikk vi jo da ut i Nordmarka. Ja. Da bodde vi altså slik til at det lå så å si åpent ut. Det var ikke snakk om å ta trikk og heller ikke nødvendig med det. Vi kom rett ut i marka. Og derfor kom vi også til å vanke såpass mye opp i Bogstadvann og Østernvann og på de traktene omkring der. Fordi det var naturlig for oss å gå den veien. Når vi ser tilbake på det, så har vel kanskje ikke Oslo vært så verst å vokse opp i dag. Jeg tenker på Oslo og meg. Nei, Oslo er... Altså, under krigen var jeg jo nok så lang tid i sammenheng borte fra Oslo. Og det rare er det at det en tenker på, det en lengter etter, egentlig ikke er selve byen og gaten, men omegn. For Oslo har jeg en omegn som er alldeles uforlignelig, altså det. En ting er å vokse opp i Oslo, en annen ting er å eldes i Oslo, men synes du det er bra også? I alle fall for meg har det hittil vært bra. Jeg har sånn i det ytre hatt det så godt jeg kunne ønske meg det.